Ja, du vant jo, Lise. Ja! Jeg er dritgod, du. Tenk hvis du hadde vært så god, Tom. Ja, det er helt sjukt, altså. Her skal jeg vinne, og så er det hun som vinner. Faen. Okay. Da er det dag to, og vi kommer jo for sent til oppvarmingen omtrent, og så i tillegg så er det minimalt med oppvarming, det er 10 minutter med stokkene. Og det eneste jeg finner ut er at det er helt forferdelig å stå her og presse. Så jeg prøver nå ganske drastisk med å bytte sko, flate sko. Vi må håpe det hjelper litt, for jeg kommer alt for langt frempå. Jeg bare begynner å løpe fremover med stokken, og det er helt forferdelig. I tillegg så er stokka så små at det er jævla uvant. Så vi får bare bytte sko, så får jeg ta så vidt det er litt press. Vi håper det går greit. Bare kjapp på de to første, så er det beste jeg kan gjøre. Oh, ja, nå gruer jeg meg litt, men det får gå. Ta grep! Bra! Ned! Ned! Nå! Albuen nå! Ned! Kom igjen! Kom igjen! Gjør deg til! Kom igjen nå! Ned! Ned bak! Ned! Kyr! Kom igjen! Kjør! Kom igjen! Fokus! Ned! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Mer påvirk fra beina. Bruk det da. Bruk det, ja. Samle kreftet. Kom igjen! Albuen høyt, kom igjen! Hvor skal du på? Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Yes! Sterk nå! Kom igjen! Ta grep! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Stokken gikk jo egentlig jævlig ræva, men på grunn av alle andre er så jævlig ræva, så gikk det bra.
Så det får være bra nok. Nivået var rett og slett for dårlig. Det var veldig uvant, det skal sies, å stå ute på asfalt som ikke er jevn. Men vi er vel enige i alle det at det var litt for dårlig, eller hva, Jens? Jo, jeg trodde det skulle være bedre. At det er tre stykker som får opp 135 stokk er jo ikke dritimponerende. To stykker som får opp 150, den er jo bra. Og at Håkon vinner øvelsen, det er rått. Og at hulken ser så bra ut som den gjør. Det er veldig, veldig bra. Nå blir det post down. Hvilken plass ligger du på? Nei, nå ligger jeg så langt bak at jeg tror jeg har gått ned i en vektklasse. Så bakløs. Du må bare over i dameklasse. Nei, seriøst. Så jeg fikk andre i stopp. Men jeg underpresterte. Og det tror jeg er en lærdom, altså. En full konkurranse, utendørs. Jo, men du så jo, det var en gjenganger, alle underpresterte. Ja, det er sant. Men jeg, altså, tre på 130 i stopp var jeg var så stødig at jeg trodde at 130 skulle gå fint, og dermed så tok jeg litt lengre tid på de to første på grunn av power av strategien, og så ble... Gikk det ikke, sant? Men jeg så deg på denne stokken også, så jeg så deg fra siden, så du bare liksom bare... Ja, men det var veldig mye rart, og det var liksom, jeg ville ikke ordentlig bakpå, eller fordi den sola sto i trynet mitt, da. Jeg tror det har mye å si i forhold til vektøkningen, ja. 100-120 er stor økning. Ja, 15 var det for meg, da. Litt tjokk, liksom. 115 satt jeg, og så var det fra 15 til 30. Det var kanskje nesten vært bedre med 20-30, da, ja. Men... Det er bare at konkurranseerfaringen ikke er så god, kanskje, med full konkurranse. En ting jeg merker på stokk er at du skal vende ganske mange stokker og presse ganske mange stokker på oppvarmingen din før du begynner å føle at flyten er der. I dag så fikk vi... Tredje vendingen din, men det var bedre enn andre stokker. Jo, men vendingen er jo ikke problemet, liksom. Jeg er i forhold til solbrent type knekt i tyske, ja, svett og jævlig. Da tenkte jeg, nå er du langt ned, Aksel, dette her. At dette er på YouTube, det er faen min... Ikke si at du hadde medlidenhet på meg, det er bare... Jo, jeg hadde det, det var faen min sånn Ex on the Beach-skandale til... Ja, så du er mye bedre form nå, sant? Ja, mye bedre. Ja, i helvete. Men det er som jeg sa til Knut, at jeg tar ting som det er, og så tar jeg det bare der og da, og så må jeg bare vente og se hvordan det går. Jeg kan ikke drive og si, nei, nå må jeg gi opp, nå kan jeg gi opp. Det er tre uker igjen, du kan fortsatt gjøre mye på tre uker. Jeg vet hvor mye jeg kan gjøre på en uke. Men i forhold til Knuts kong, da, der, jeg ser at du er dårligere enn hva du burde, men jeg er jo fornøyd med min prestasjon. Ja, altså... Og den lever jeg på, da. Hvor mye la i det, ikke sant? Håkon overpresterer, for han legger ingenting i det, ikke sant? Ja, jeg lå jævlig mye i det, men det gikk jo bra. Ja. Men det er bare så fælt. Apollon skulle jo ha 150 hvis jeg hadde vært normal, liksom. Jeg får det ikke til. Det var nærm. Ja. Nei, du, faen, du er god i... Den stokken din og Apollonsen din er lagt i nå. Ja, den er bra. Men marken, den catcher. Jeg tror ikke jeg er... Altså, jeg gikk fort fra... opp til 290 maks, og så har ikke jeg fått hatt alle treningssessionsene med tunge vekter, sånn at jeg ikke gjennomsyret trent enda. Men til neste år, da? Der så jeg, apropos den marken, så du hvordan nesten alle trente? Jeg vet ikke hvordan du så, om du så det, men folk skal reppe på 300. Og så er det første uka 260, andre uka 270, tredje uka 280, fjerde uka 290, og så er det en deload, og så er det konkurranse. Ja. Prosentvis, i forhold til hva som helst annet, øke 10 kilo når du nesten er på 300 kilo, er litt spesielt. Jeg ville økt mye mer. Så jeg hadde i hvert fall 22,5-25 kilo da, som du øker på en AMRAP. Nå er AMRAP 4 uker på rad, du øker på 10 kilo, det er 4-5 prosent. Sliten også. Sleten? Hva er det for? Ja, så der tror jeg liksom, men nivået på marken har jeg dritt ut. Nå er det din nå neste uke. Nå må du lykke til, nå må jeg komme meg i moves her, og så får jeg løfte en drittstein. Så jeg skal stikke. Let's go! Ja, da! Det er lett! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja, da! Kom igjen! Kom igjen, Oskar! Godt avløp nå! Blås enda! Bra! Nå gjenger du! Nice! Good, just keep your feet moving. I'll let you know when to turn. Keep going. Don't stop. Kom igjen nå! Kom igjen! Yes! Kom igjen!
Kom igjen, ikke stopp! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ikke stopp! Ikke stopp! Superoverraskelse. Oskar, gutten på 20 år fra Bergen. Han gikk lenger enn Henrik, tror jeg. Det er ikke offisielt, men jeg tror Håkon vant. Oskar på andre og Henrik på tredje. Det vil si at Håkon vinner sin tredje øvelse. Og da er det skikkelig Håkon sin konkurranse å tape. Så det her var egentlig en veldig overraskelse så fort. Nå er det loading og Dinny Stone. Og vinner Håkon neste loadinga, så er det over egentlig. Så sånn at han ikke driter seg totalt ut på den siste, men det gjør han jo ikke. Han er jo super sterk nå, så han gikk lenger enn den trengte. Han trengte å gå 50 meter. Han gikk 60 bare fordi den er en fucking maskin. Han hadde ikke bare grip shirt eller noen ting. Han bare gikk og gikk og gikk. Så fy søren, det var sjukt. Håkon! Hæ? Nei. Er du sliten da? Var det tungt? Nei. Nei, vi var halvveis tilbake på første runde. Ja. Hamstringen var så jævlig. Hvordan klarte du en og en halv runde til da? Måtte da. Men jeg tror du fikk Oscar imellom.
Jeg tror Oskar ikke lenger heller. Ja, det gjorde han. Så det her er jo plutselig veldig interessant. Du leder stort. Stort, ja. Det være av den som leder over Erik i hvert fall. Vi får se hvordan det går. Ja. Får ikke på siste da. Ja, jeg skal ikke plage deg mer. Du får lykke til. Roy! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bra! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kjøp nå! Utover, klar! Det gikk helt greit. Det er litt tungt, men tungt, slitsomt, jeg vet faen hva jeg skal kalle det, uvant. En øvelse jeg ikke har trent, så da blir det som regel litt rart. Men det er vel ikke det som gjør Norge sterkest uansett. Det er liksom, du ser hvem som er sterkest, men for oss dødelige så er det ikke liv om å gjøre den øvelsen her. Mer mark og ståkpressen som er litt jævere og gjør det bedre. En femteplass i mark er mye bedre enn en femteplass i tauvdraging. Kom igjen! Utover, klar! Ta grep! Kom igjen, Aksel! Kom igjen! Bra! Veldig bra! Kom igjen, Aksel! Kom igjen! Kom igjen, Aksel! Det er godt. Kom igjen. Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Helt over! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Erik! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! 38 sekunder! Kom igjen! Utover, klar! Ja. Ta grep! Ja. Kom igjen! Ja, bra! Nydelig! Kom igjen! Kom igjen! Hold da gående! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Helt inn! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Opp! Sånn ja! Veldig bra! Bra! Yes! Rett på! Kom igjen! Kom igjen! Samle beina! Kom igjen! Kom igjen! Samle beina! Yes! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Hvis du gjør det da, Knut! Alt teller! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ikke slutt! Kom igjen! Fortsett! Kom igjen! Fortsett! Rett på igjen! Kom igjen, det er det samme! Kom igjen!
Opp igjen! Kom igjen! Etter Morten Bakken. Der er det viktig, André. Utover, klar! Ta grep! Kom igjen, André! Rolig nå, rolig nå! Oi, oi, oi! Kom igjen! Nå på Sandøekspressen! Kom igjen! Kom igjen! Husk at bakken er bak deg! Så da, må du gå! Kom igjen! Kom igjen! Oi, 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 André Brali, sikte på 40 meter. Kom igjen, André! Kom igjen, André! Kom igjen, André! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Hva er det du siste du gjør i dag? Kom igjen! Kom igjen! Opp og gå! Opp og gå! Mattis, etter denne øvelsen så flytter vi kameraet hit, ikke sant? Så kjører vi premieutdeling der oppe. Ja. Utover, klar! Ta grep! Ja, det er Henrik i gang. Det er ikke vanskelig for han å brøste fram, så brøste en halv meter foran resten av mannen. Sitte her, armene ut, fyre! Henrik! Det er mulig for Henrik å slå Håkon, men det... Kom igjen da! Kom igjen! Kom igjen! Alt du har! Kom igjen! Ja da! Kom igjen da! Kom igjen! Kom igjen, Henrik! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Kom igjen, Henrik! Kom igjen da! Kom igjen! 46 sekunder. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja da, Henrik! Samle beina! Gjør det, Henrik! Kom igjen! Kom igjen! Er utover klar! Ta grep! Ja, der er Håkon her som går en gang! Kom igjen! Det er bra! Bare fortsett!
På 13. plass, Nikolai Stelnefalk. På 12. plass med 50 poeng, Oskar Birkeland. Jeg tror faktisk Martin og gutta må trekke faktisk enda litt til sin venstre. Den er så breie da, det. På 11. plass med 51,5 poeng, Johannes Skretting. På 10. plass med 54 poeng, Thomas Berg. Ja, men da kommer de ikke med på livestreamen. På 9. plass med 56,5 poeng. Flott av Knut Arne Risdal på samme poeng som via comeback, Aksel Steffensen. Med samme poeng som 56,5 poeng, Knut Arne Risdal. Vi må bare fylle opp foran, gutta. Det er da 56,5 poeng på Aksel og Knut Arne. På 58 poeng, 7. plass, Robin Pedersen Eikom. På 6. plass med 61,5 poeng, The Comeback Kid Atle Tveit. Med 67,5 poeng på 5. plass, Øyvind Skjedesland Gustafsen. Men via comeback på 4. plass, Morten Bakken. Da er vi på topp 3. Da vil vi ha gutta opp. Sonja, bra at Morten tar det ansvar der og går opp. Hakke over Morten med 76 poeng, André Bråli. Norges mest irriterende mann som kommer inn på kvinne en lørdag av Dettar, ja. Og 3. plass, han meldte seg på sist. På 2. plass med 93 poeng, Henrik Venemyr Hildeskog. Noe som betyr at med 100 poeng, Norges sterkeste mann, åpen klasse herre 2024, Håkon Heitmann Kollerød. Åh, kampen! Åh, satan!
kan Kollerud få lov til å stå alene der oppe. Ja, på den siden. Det er blitt. Ja, det er bra. Ja, det er det bra. Da må vi bare si gratulere deg. Du er Norges sterkeste mann 2024. Takk. Er du... Tenker du noe? Tenker ikke så mye, egentlig. Tenker ikke så mye? Nei. Det er, det er sånn jantflytt, som vanlig. Som vanlig, ja. Ja. Det er veldig gøy. Det er det. Det var en vanvittig bra prestasjon i dag. Ja da, jeg kan ikke klage på den. Hva, hva skjedde i loadingen? Faen, det er den beste loading-serien jeg har sett i hele mitt fucking liv. Ja, ja, vanligvis har jeg tenkt at jeg må jogge i stedet for å løpe, ja, ja. Så jeg sparer energi. Men så tenkte jeg, hva faen, jeg må bare løpe. Ja, jeg så det, vet du. Det som, når du løfter opp stokken først, altså ser du, på en måte snur deg, og så jogger du, og så, nei, vent litt. Og så bare kaster du ting opp. Ja. Det var vilt. Ja, det var gøy. Nei, den er ikke bare det skulle bli... Husafelden? Den var jo bra. Ja, veldig, ja. Ja, den tror jeg skulle gå helt ærlig, vet du. Så jeg er veldig fornøyd med den også. Og så gikk du jo mega langt på... Ja. Tror du andreplass i din i Stone også? Da har du bare... Jeg kunne gått lenger, men det var feil. Det var... Du visste du hadde gått langt nok. Ja da. Mathis sa jo 23 meter, så var du i mål. Du gikk 40. Ja da. Så det er jo bra. Men jeg må legge ut litt på siste. Ja, marken var jo fenomenal. Så... Nei, jeg vet ikke. Det er ikke noe. Hva blir neste nå? Blir det Arnold, eller? Jeg må tenke litt på det. Jeg har litt lyst. Jeg kan si det sånn at jeg kan i hvert fall spandere enten hotell eller... flyreisa. Ja. Vi må se litt på priset selvfølgelig, men jeg regner med at jeg har en 6-7 tusen jeg kan bruke av kontoen, liksom. Ja, men jeg kan se på det. Så reiser vi sammen, og så prøver vi, og... Det var gøy. Det hadde vært jævlig gøy. I hvert fall når du tenker tilbake på alt det tullet vi har drivet med. Ja, det, ja. Vi har jo komprimert 8 måneder, egentlig, på 2 år, liksom. Ja, ja, ja. Hvis du tenker progresjon og alt du har fått til, så fy fader, det er jo vanvittig. Ja, det er. Vi må jo bare bygge på det. Jeg må det. Jeg kan ikke stoppe nå. Så da blir Spania? Ja, si, og så må Norges sterkeste mann si at du må trykke på den like-knappen. Og abonnere. Like og abonner på denne kanalen her. Ja. Ja. Jævlig bra, Håkon. Takk. Jævlig gøy å se. Takk. Fy faen. Nei, nå gir vi oss. Nå er det bra. Nå blir det litt feiring. Han er avholdt, så vi får se om vi får lurt inn og... Jeg skal rett hjem, ja. Du skal? Jeg skal rett hjem. Riktig. Nei, ja, vi får feire på et eller annet avis. Ja. Da får vi veire bilen på Snapchat eller noe sånt. Ja, vi får gjøre det. Ja, det er bra. Takk for denne gang. Snakkes vi snart. Snart.